Blom, en liten quiz. 31. juli i fjor. Hva sier den datoen deg? Det var siste gang jeg spilte en kamp. Hvordan var det å spille igjen i dag? Nei, det var veldig deilig. Det er jo nesten 6 måneder siden. Og... mer enn 6 måneder? Ja, quick maths. Men det er deilig å få kjenne på kampfølelsen. Jeg har jo gått for fulle kamper på stadion og sett guttene spille nå. Og så har det kriblet sånn i beina. Nå var jeg veldig glad for å komme på banen igjen. Det tok ikke mange sekundene før du ble involvert? Nei, det var nå bare litt av desserten, og så er det deilig å komme på assistlisten, for å si det sånn. Hvordan er den følelsen å kunne bare trykke til igjen? Det er veldig rart. Jeg har jo stått på i begynnelsen av preseason, og så har det blitt litt overbelastning, så jeg måtte tatt litt rolig, men det begynner å kjennes bra ut nå. Litt over halvveis i leiren nå. Hva håper du å få ut av resten? God stemning, gode treninger og en seier til. Gratulerer. Takk.